Signal blir sendt ifra land fra en sender. Det signalet går ikke inn til noen mannskap, men går direkte til egen motorer. Min vifte da. Disse viftene holder båten på nøyaktig samme plass. Uavhengig av bølgene eller strømmer. Båten eller blir holdt nøyaktig. Stålveier blir sendt ned, festet sammen og sendt ned, men bor i en liten drill da. Når den her nå treffer botten, går den et stykke ned i botten. Og det er da starten på det som blir hålet i olja. De drar opp veien igjen uten å ta opp selve denne grunnen, dette fundamentet da, for båren. Båren kommer ned, og de begynner å grave. De må grave, eller de får bare grave et lite stykke om gangen. Prøv å grave for langt, så ville veggene kollapse inn i hverandre. Dette båret her, steinene ble oppover. Båret ble drogen opp, og det kom ned et stålrøyr. I dette røyret her er det sement. Sement trengs for å holde veggene oppe. Så dermed må den samme prosessen her gjøres flere ganger. Drille, sende ned røyret, drille, sende ned røyret. Så at du kan få sement, så at det står støtt. Her ser du at det fylles opp med sement oppe i røyret. De drar ikke opp røyret igjen, men de teger bare opp veierne igjen for at stålrøyret også skal ha med å holde veggen sammen. Ja, og så sender de ned nye veiere med en slags stativ med nye røyere i. Og det kontakter da det der første greien som ble sett på, den der drillen som går og snakket om. Og så kommer det ned en ny, tynnere drill. Og så blir drillen drogen opp igjen. Så kommer det ned et nytt rør. Det har altså med seg ny sement. Og så kommer det drill igjen. Og bare seg ned i øynene. Ja, her ser du da et klassisk boretårn, kalt derrick. Her ser du at det skal være en motor til boreslamme, som gjør at boren kommer lettere gjennom bakken. Og den står her, og her er det boreslam, inni den boksen der. Blowout preventer, det er det som pumper boreslammen ned til boren. Her er da drilldekket, der drillen står. Og så er det fullt av røyr og sement som går i rundgang opp gjennom herene. Borestrengen, det er den som heller boren, og selve borekroner. Takk for oss. Dette var en film av Sigbjørn, Andreas K. og Troy.